Rosenborg borte. Hvordan er det å spille på Lerkendal? Alltid artig. Alltid bra ramme, fin bane. Så tror jeg vi har veldig gode muligheter i gangen her da. Vi er i god form, vi har kjørt det litt, og vi ønsker å gå etter dem. Så vi går for 3 poeng. Så kom vi ikke utenom Vangberg-effekten. To på rappen inne i startelveren her nå, 2 seire. Ja. Det snakkes litt om Bob, men Vangberg-effekten er... ja, det er litt underkommunisert. Nei, vi må ha flere kamper for vi ser noe effekt, men vi har vært bra, synes jeg. Du ser det egentlig på trening fra dag til dag også, at det er progresjon i hva vi gjør med barn, og hvordan vi organiserer oss når vi ikke har barn. Så jeg synes vi ser bedre og bedre ut, så vi skulle faen meg vært igjen en... Flere kamper enn bare 6, men vi tar nå den første som kommer nå, og vi gleder oss veldig til å komme opp til Trondheim og Lerkendal. Og har gode muligheter der, synes jeg det ser ut som. Hvordan har det vært for deg personlig og humøret for å holde motivasjonen opp her, når du kommer inn og spiller og får 2 seire og det flyter litt? Nei, jeg vil jo si at det har vært bedre noen av de siste 3-4 ukene enn det var kanskje tidligere. Det er klart det, du ønsker jo å være med og bidra og hjelpe laget og spille. Hvis man skal sitte på benken, så tror jeg man kan, hvis man synes det greit, så tror jeg man kan finne på noe annet. Så man har lyst til å spille og lyst til å bidra, og det har vært veldig artig de siste ukene, og håper at vi kan holde opp og utvikle oss enda mer. For jeg føler at vi har enda mer som bor i laget her, så det er mye kvalitet, og så handler det om å få satt det sammen i et godt kollektiv, og det er vi i gang å gjøre. Hva forventer du møter deg oppe på Lerkendal her? Er det Ole Sæter som er i midten her nå, eller? Ja, det var det, og så er det jo et Rosenborg som ønsker å spille 4-3 og 5-rettet fotball, så det er god når de får spilt lag lavt og får tid på banen, så vi er nødt til å gå høyt på dem og gi dem trøbbel og gi dem tidsnød, så tror jeg vi skal stå godt mot dem.